kjøre efter ja. Jeg var I hvert fall lyst. Det var stort og flott. Det virker jo som at han, Tor Espen, har mer romantiske gener enn det jeg har. Selv om han nok sier at han ikke så veldig flink på det selv, så han mye flinkere enn meg. Helt klart. Oh, hei! Oh. Hei! Tenker, tenker. Skål. Skål. Det var koselig at du ville være med meg på tur. Det var veldig koselig at du ville ha meg med. Ja. Og jeg gleder meg nå til noen dager med deg her. I like måte. Slipp av og rundt og kikke noe. Og handle noe. Det må vi få til. Ja, ja, ja. Skål.